Ja, her sitter jeg, Even, i en for tiden tom garderobe, men vi er i gang med sesongen 2012. Hva tenker du om det? Her er det godt å være i gang, og fra år til år så har vi blitt bedre. Og vi er mye bedre nå på samme tid i fjor. Hva som er bedre? Nei, altså kvaliteten på det vi gjør er bedre. Vi trener bedre, vi er mer skjerpet. Vi har en tropp som er sterkere. Og vi fikk et år på oss i fjor som gjorde at mange tok nye steg. Og vi har fått inn noen nye typer nå som løfter oss. Så totalt sett så er vi står vi bedre rustet av dette året enn forrige året. Og jeg synes at stallen er bra. Og engasjement og motivasjon hos gutta er på plass. Så da lover det bra. Hva tenker du om avdelingen vi har havnet i? Det er jo en nye lag for oss, eller en del nye lag i hvert fall. Ja, en del nye lag og noen gamle kjente, men jeg tror den er tøff. Hvem som er tøffest, tror du? Nei, Asker vil sikkert gjøre det bra. Altså, de lå jo over streken helt frem til siste serierunden i første divisjon i fjor, sånn at de vil sikkert opp igjen. Og Lørenskog er alltid vanskelig. Kvikk satser. Follo vet vi ikke helt med, men det ser ut som dem har startet på nytt igjen. Så dem blir sikkert skumle. Moss, spørsmålstegn. Vi har ambisjoner om å være der. Og de nordnorske lagene, Bjørnir, sikkert bra. Senja skjønte jeg var tøff å slå i fjor. Altså, ingen walk-over-matcher der, så det blir tøft, rett og slett. Du snakket om at laget har utviklet seg helt klart. Hva har trener Even gjort da? Jeg synes jeg merker en tydeligere, en enda tydeligere Even på treningsfeltet. Jeg prøver å utvikle meg helt til jeg også. Sånn at du søker impulser, og du er jo ferdig med å finne deg selv som trener også etter en stund. Du tar litt tid du er vel aldri ferdig trener heller. Du er i stadig utvikling, så nei, søker impulser andre steder og jobber med å videreutvikle det jeg tror på, finne det beste fra det jeg har vært med på selv, det jeg har sett andre gjøre, og det er en mix av det. Så det kan godt hende at det er tydeligere, men det er vanskelig for meg å vurdere. Men hva er det du som trener vil legge vekt på i sesongen? Er det noe som du har som sånn ledestjerne som i sesongen 2012? For meg, hvis fotball skal være gøy, så må vi jo tørre å ha ballen. Vi må tørre å feile. Vi må skape et miljø hvor man hele tiden søker å lykkes i stedet for å trekke seg unna, så gjør man i hvert fall ikke noe feil. Liksom. Det blir gært. Så jeg ønsker at vi skal være et lag som sprudler av glede og entusiasme, og så skal vi spille fin fotball, og i større grad enn vi klarte i fjor da, å ha ballen eller styre kamper. Det er jo en sånn overordnet ambisjon og et ønske da, så får vi se. Det bringer meg over til, jeg kan ikke unngå å spørre om det, vi stiller jo onsdagen i neste uke, så sitter et eliteserielag i garderoben her, Vålerenga. Hvordan kommer det til å gå? Nesodden mot Vålerenga, hvem skulle tro det for noen år siden? Nei, Nesodden mot Fredrikstad. Ja. Nei, det er hyggelig at Vålerenga vil ha sin første oppkjøringskamp mot oss, og de kommer med det de har av spillere og tar det her alvorlig. Har du noen sjans da? De har vel en fair sjans, men de skal bite fra oss. De møtte KFM på samme tid i fjor og ble rundspilt. Det endte riktig nok 2-2, men det er fullt mulig. Vi må bare se på det som nyttig læring, og så får vi samtidig en referanse på hvor landet ligger i forhold til nivåforskjellene. Så jeg tror det der blir veldig gøy, og vi gleder oss alle. Morsom start på sesongen.